Hey, Volkens! Oh, welcome till Ashmeds kyrken. I dag skal vi se hvordan man lager banan i mitt hjemland Irak. Da har jeg kjøpt en pakke banos og pils. Da tar vi ut veien og knar den til en fin kolbe. Det her blir bra. Oi, det mangler en vis. Så har jeg vært på Internasjonalt Matsenter og Senter. Kjøpt noen bananskall. Skal vi se. Nå kan vi bare ta dem på. På det siste skallet må jeg gjøre et lite triks. Perfekt! Sånn, da den klar til å spises. Håper vi ses neste uke. Ha det bra!